Nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. La oss be. Hellige Gud, vi er samlet for ditt ansikt for å møte din kjærlighet og sannhet. Du sendte tunger av ild over disiplene og fylte dem med din hellige ånd. Vi ber, send oss din ånd og gjør oss åpne for det du vil gi oss. Amen. I 12 uker har fellesskapet vært i vår bevissthet og ikke noe vi har kunnet erfare fysisk. Men kirkene våre har ikke stått tomme. Vi har tatt imot barn til dåp, vi har løftet opp menneskers kjærlighet, og vi har tatt farvel med våre døde. I lukkede seremonier, men på vegne av vårt store fellesskap. Og i dag er det pinse, og Fana kirke er igjen åpen. Og det er fremdeles med restriksjoner på hvor mange vi kan være til stede her. Men gudstjenesten sendes direkte for å markere at dette er en åpning for oss alle. En åpning på kirkens fødselsdag. Dagen for å fylles med den hellige ånd, som skal gi oss mot, kjærlighet, glede og fred i møte med livets store spørsmål og prøvelser. Og hva passer vel bedre på en slik festdag enn å få ta imot en ny medarbeider i våre kirker? Anna Marte Lomsøy Helgesen skal begynne som daglig leder i KFUK-KFUM Fana. Og hun skal inn i arbeidet med våre barn og unge. Sammen skal vi løfte henne frem for Gud i bønn, så hun kan gå inn i dette arbeidet med nettopp mot, kjærlighet, glede og fred. Anna begynte som daglig leder i KFUK-KFUM Fana 2. mars 2020. Hun har fått en spesiell oppstart, da alt arbeidet ble rammet av at Norge stengte ned 12. mars. Heldigvis er Anna kjent med arbeidet da hun selv har vært en del av det fra hun var en liten jente og frem til i dag, og har brukt tiden godt med tanke på barn og unge i vårt sokn. Daglig leder i KFUK-KFUM Fana samarbeider tett med staben i Fana og har ansvar for å drive store deler av sognets barne- og ungdomsarbeid. Dette er et samarbeid som går over 30 år tilbake i tid mellom Fana sokn og KFUK-KFUM, og har båret mange frukter for soknet, foreningen og ikke minst for de mange barn og unge som har vært innom arbeidet. Vi er takknemlige for samarbeidet, og ikke minst for at Anna nå er klar for å starte for fullt. Kom nå frem for Herrens alter, så vi kan be for din tjeneste, Anna. La oss be om Guds velsignelse over vår nye medarbeider. Evige Gud, du som kan bruke svake og syndige mennesker i din tjeneste. Vi takker deg fordi du kaller oss til å arbeide i din vingård. Alt etter den nådegave du gir. Vi ber deg, velsign Anna ved din ånd, så hun kan gjøre sin tjeneste med troskap. Hjelp oss alle å tjene deg med våre nådegaver og evner, så vi sammen kan bygge vår menighet med den ene sanne grunnvoll, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. La oss bekjenne våre synder til Gud og be om hans tilgivelse. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner lysten til det onde i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene.
i 2. Mosebok, kapittel 24. Moses kom og kunngjorde alle Herrens ord og forskrifter for folket. Da svarte de samstemmig. Alt Herren har sagt, vil vi gjøre. Så skrev Moses ned alle ordene fra Herren. Neste morgen sto han tidlig opp og bygde et alter ved foten av fjellet og reiste 12 steinstøtter for Israels 12 stammer. Han sendte ut noen unge israelitter for å bære frem brennoffer og slakte okser som fredsoffer for Herren. Moses tok halvparten av blodet og helte det i skåler. Den andre halvparten stenket han på alteret. Så tok han paktsboken og leste den høyt for folket, og de sa, «Alt Herren har sagt, vil vi gjøre og adlyde.» Da tok Moses blodet, stenket det på folket og sa, «Se, dette er paktens blod, den pakten Herren har sluttet med dere på grunnlag av alle disse ordene.» Moses og Aaron, Nadab og Abihu og 70 av Israels eldste gikk da opp og fikk se Israels Gud. Under føttene hans var det som et gulv av safir, klart som himmelen selv. Men mot Israels fremste menn løftet han ikke sin hånd. De skuet Gud, og de spiste og drakk. Slik lyder Herrens ord. Vi reiser oss og hører det hellige evangelium.
Det står skrevet i evangeliet etter Johannes i det 20. kapittel. Det var om kvelden samme dag, den første dagen i uken. Av frykt for jødene hadde disiplene stengt dørene der de var samlet. Da kom Jesus. Han sto midt iblant dem og sa, «Fred være med dere!» Og da han hadde sagt det, viste han dem sine hender og sin side. Disiplene ble glade da de så Herren. Igjen sa Jesus til dem, «Fred være med dere! Som far har sendt meg, sender jeg dere.» Så åndet han på dem og sa, «Ta imot den hellige ånd. Dersom dere tilgir noen syndene deres, da er de tilgitt. Dersom dere fastholder syndene for noen, er de fastholdt.» Slik lyder det hellige evangelium. Vær så god og sitt. Jeg har lyst til å begynne å fortelle om et minne jeg hadde som prest I den norske kirke. Da jobbet jeg I en liten romantisk trekirke I Heggedal I Asker, ikke så langt utenfor Oslo. Den lå på en liten høyde ved siden av et lite vann, og den var veldig populær for vigsler og dåp og slike ting. Og jeg skulle ha en av mine første vigsler, Og jeg hadde forberedt meg godt. Jeg hadde ikke gjort dette så ofte før. Så jeg hadde planlagt dette, og dagen kom. Og ting gikk riktig for seg. Dåpsfamilien den kom fram til døpefonten med fadderne. Og så øste jeg tre ganger med vann, mens jeg sa I Faderen, Sønn, Sønn, Helligånds navn. Og akkurat da så hørte vi en kraftig lyd fra himmelen over kirken. Taket det ble flerret av, og så kom det ildtunge ned og satte seg på alle som var til stede, spesielt dåpsbarnet. Det så ikke akkurat sånn ut, det må jeg innrømme. Alt skjedde akkurat slik vi hadde planlagt det, og så gikk alle hjem og tenkte at dette var koselig. Men det slik det står beskrevet I apostlenes gjerninger, når den hellige ånd kommer til disiplene på den første pinsedagen. Da buldrer det fra himmelen, som om det en storm, og det setter seg ildtunger på hodene deres, og så snakker de I alle tungemål. Og så sier vi I dåpsritualet, og tror at den som døpes mottar den hellige ånd. Men så det veldig få dåpsbilder som viser disse ildtungene. For hva det egentlig som beskrives her da, I apostlenes gjerninger? Det slik at alt var mer kraftfullt på Jesu tid, mens ting har blitt litt mer dempet I vår tid? Slik det ikke. Vi tror det Guds ånd som blåser liv inn I kirken den dag I dag. Det nettopp derfor vi kaller denne dagen for kirkens fødselsdag I vår tradisjon. Og når man kan jo så lure på hvordan skal vi da forstå disse tekstene? Og et perspektiv på det, som jeg har tenkt litt på
Når jeg ser tilbake på den tiden vi har vært inne i, siden samfunnet ble stengt ned, så har jeg lagt merke til et veldig fascinerende sammenfall mellom hendelsene i vårt samfunn og kirkeåret. De utdyper hverandre på en måte, hvis man ser det i sammenheng. For rett rundt de tider da samfunnet ble stengt ned, så var kirkeåret kommet til fastetiden. En tid for ettertanke og refleksjon, hvor man kjemper mot de med demonene man bærer på. Og for mange så ble dette en øvelse som man ble kastet inn i, på en helt spesiell måte akkurat dette året. For man ble isolert i sitt hjem. Der ble man møtt med sine egne demoner, med et lite annet valg enn å konfrontere dem. For noen så ble det en god opplevelse, mens for andre så ble det en svært vond øvelse. Og videre så beveger vi oss mot påskeuken, med skjærtorsdag, langfredag og påskedag. Det så ut som samfunnet var på vei mot bedre tider. Det skulle åpnes opp frem mot sommeren, men vi visste ikke helt hvordan, når og om det var helt trygt. Og slik beveget også disiplene seg i påsketiden, etter at de hadde funnet den tomme graven. Noen påstod at de hadde sett ham, men de kjente ham ikke igjen helt med en gang. Det er noe usikkert i den tiden. Og så kommer vi til den dagen som gjør mange av oss litt retningsvillige. På Kristi himmelfartsdag så farer Jesus opp til himmelen. Og hvor er han egentlig da? Men uansett hvor man ser for seg at han er, så etterlater han seg et løfte. Og det er at den hellige ånd skal komme. Og det er det vi feirer i dag. Denne reisen gjennom kirkeåret, det gjør vi hvert år. Men det er noe spesielt i år, som gjør at betydningen av nettopp dagen i dag kommer spesielt godt fram. Jeg husker fra de første ukene etter at samfunnet ble stengt ned, da vi alle satt hjemme. Da ble det snakket om samfunnsnyttige jobber på nyhetene. Jeg opplevde det slik at for hver dag så ble det stadig nye, viktige samfunnsnyttige jobber. Det viste seg at vi trenger mat, vi trenger strøm, vi trenger vann. Det er en rekke ting som vi kanskje tar for gitt i det daglige. Men det er noen som må se til at alt dette fungerer. Og disse noen kom klarere fram. For isolert i mitt eget hjem, så ble jeg ekstra klar over at ingen lever for seg selv. Jeg kan være isolert, men selv da er jeg avhengig av noen utenfor meg selv. For å gi meg selv så ville jeg ikke klart meg mange dager. Den hellige ånd er kanskje et abstrakt begrep, en usynlig ting. Men det er litt som luften vi puster inn. Vi er avhengig av den, men den er ikke en del av oss. Og når Guds ånd blåser nytt liv inn i våre hjerter, inn i våre kirker og inn i vårt samfunn, så røsker den oss ut av vårt isolerte hjem og plasserer oss i et langt større hjem. Derfor er jeg glad for at vi åpnet nettopp på pinsedag, og at dere som er til stede her i dag, dere er representanter fra hele bredden i vår kirke. For kirkene våre, Fana kirke og Ytrebygda kirke, de er symboler på den egentlige kirken. For den egentlige kirken, det er deg og det er meg. Vi er kirken, de som Guds ånd blåser liv inn i. Og da tenker jeg ikke konkret på akkurat dere som sitter her i benkeraden i dag. Dere er representanter for hele bredden. Dere er representanter for hele området, fra ytterst på Gjellestad og Flesland, nedover Blomsterdalen mot Ytrebygda kirke, over Fanabygden, opp til Nordvik og ut mot Karland. Vi er kirken, og dette symboliserer byggene våre, Fana og Ytrebygda. Det er et synlig tegn på det usynlige fellesskapet det er mellom oss mennesker. Det er et synlig tegn på Guds ånd, som forener oss til én kropp. Men merkelig ofte så vandrer vi i vårt eget mørke og tror at vi er motarbeidet av alle og overgitt i ondes hender. Og hvis man har opplevd slike dager,
så vil jeg si at det riktig å beskrive det som et fangenskap. Hvis man også har opplevd å bryte ut av dette fangenskapet, så det en voldsom erfaring. Og slik beveger egentlig kirkeåret seg hvert år, og slik beveger også hver eneste gudstjeneste seg. Vi beveger oss fra nettopp det isolerte jeg til et langt større vi. Og for den som ser det, så det en voldsom reise hvor bulder, brak og ildtunger en helt naturlig del av reisen. For vi kirken, bundet sammen av den hellige ånd, og det ikke uklart. Det noe av det mest konkrete vi snakker om i vår kirke. Og det også noe av det vanskeligste vi driver med. Isolert i mitt eget hjem, så det få som ødelegger for meg. For straks det dukker opp noen andre, så bærer det ofte galt av sted. I dag så tok vi med den gamle synsbekjennelsen i dagens gudstjeneste. Og der beskrives mennesket med den onde lyst. Og det har jeg lyst til å si noen ord om, for den onde lyst betyr ikke nødvendigvis at vi går rundt og gjør ekstra mye gale ting. Det ikke det det betyr. Det handler om vår natur. Våre instinkter som egentlig prøver å beskytte oss. Beskytte oss selv. Sikre at vi trygge, mette og glade. Det disse instinktene som gjør at vi blir isolert. Og det disse instinktene vi prøver å løsrive oss fra for å bli en del av et langt større vi. Og akkurat den erfaringen av å søke trygghet i sitt eget, det står litt i kontrast til hva vi sier den hellige ånden bringer. For blant de tingene den hellige ånden bringer, så det fred, glede og kjærlighet. Og jeg synes det hensiktsmessig å se litt nærmere på hva denne kjærligheten betyr. For kjærlighet i Bibelen ikke nødvendigvis gode og varme følelser. Det går mer i retning av å handle om en vilje til å handle i fellesskap. For hvis vi ser på våre fellesskap her i Fana og Ytrebygda, så det ikke slik at vi samles fordi vi har spesielt gode og varme følelser for hverandre. Det handler jo mer om en vilje til nettopp å handle i fellesskap. Det det som binder oss sammen. Det heller ikke slik at kirken en samling med mennesker som mener og tenker det samme, hvor alle gir sin tilslutning til et eller annet verdidokument. Nei, det ofte på trass av alle forskjeller at vi kalt til å være kirke. Det på tross av alle ulikheter vi et samfunn. Og den freden og den gleden vi opplever, den skal vi ikke gjemme bort i vårt indre, men vi skal gå ut i fred og glede. Den hellige ånd vil utryste oss med nok mot til å leve ut denne gleden og freden i kjærlighet. Og da også til de vi ikke deler noen varme og gode følelser for. For det kjærlighet slik Bibelen beskriver det. Det vår tro at fremtiden vil bringe med seg et liv som godt å leve. Det vår tro at Guds ånd vil blåse nytt liv inn i oss, til vi bryter ut av våre fangenskap. Uansett hvor lenge vi har sittet der, og hvor mørkt det ser ut. Det vår tro, og det den troen vi dåper våre barn til. Vi kirken, og prøver etter beste evne å møte den fremtiden som kommer oss i møte. Vi går ikke en og en, vi går sammen. Vi stopper opp og prøver å dra med oss de som faller til siden, de som trenger en hånd og de som trenger en medvandrer i møte med en ukjent fremtid. Vi mislykkes til stadighet, men tror at vi skal få det bedre til neste gang. Vi kirken, og jeg tenker at det et mirakel hver gang vi samles. Og det med bulder, brak og ildtunger. For det egentlig ganske vidunderlig hvordan livet alltid vender tilbake fra noe som så dødt og håpløst ut.
Vi reiser oss og bekjenner vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitte ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen.
En tidligere prost i Fana formulerte slagordet «Vi får mye til med beskjedne midler». Det ligger mye stolthet i denne formuleringen. Fana-sokn har i flere tiår samlet inn penger til lønn for daglig leder i KFK-KFM Fana. Det har vært usedvanlig viktig for bredden i arbeidet som gjøres i dag. Det er mange i Fana-bygden og ytrebygda som har veldig gode minner fra dagen i Tensing i lederkurs, på leirer og lignende, og arbeidet har fostret mange kirkelige medarbeidere. Vi er i dag svært takknemlige for å ta imot vår nye medarbeider. I dag vil vi også meddele at vi har ansatt en ny diakonimedarbeider i Fana-sokn. Halvparten av denne stillingen finansieres av staten. Den andre halvparten blir finansiert av innsamlede midler i Fana-sokn. Det er mange i Fana-sokn som har glede av det frivillige diakonale arbeidet som gjøres i seniortrim, formiddagstreff og Y-klubb med mer. Takket være ny heltids diakonimedarbeider vil dette arbeidet kunne vokse og utvikles videre. Vi får mye til med de midlene vi har. Det gjøres et godt arbeid, og du kan være med og bidra gjennom en gave til menighetens arbeid. Du kan også melde deg som fastgiver på våre nettsider. Takkofferet i dag er til menighetens arbeid. Vi oppfordrer til bruk av VIPS-tjenesten, se orientering på siste side i programmet, eller på skjermen hjemme. La oss be for kirken og for verden. Vår Far i himmelen. Takk for at du skapte oss og jorden vi bor på. Takk for at du kjenner oss og elsker oss alle. Hjelp oss å ta vare på hverandre og alt du har skapt. Gud, vi ber. Kjære Jesus, du kom til jorden og ble menneske som oss. Du fant venner du kunne glede deg sammen med og gråte hos. Takk for evnene våre til vennskap. La alle mennesker finne noen de kan stole på. Du har vist oss at hvert eneste menneske er viktig og verdifulle. Vær hos alle som lider. Lær oss å kjempe mot undertrykkelse og urett. Gud, vi ber. Gode Hellige Ånd, du har kalt oss til å være din kirke. Kom til oss med dine gaver, så vi kan være lys og salt i verden. Vis oss veien vi skal gå, og gi oss vilje og kraft til å gå den. Gud, vi ber. Treenige Gud, takk for pinsedagen og dine løfter om å være med oss. I dag løfter vi frem for deg alle erfaringene vi sitter med fra de siste 12 ukene. Vi ber spesielt for alle barn som er båret til dåpen, for alle som har giftet seg i våre kirker, og for alle som har måttet ta farvel med sine kjære under spesielle omstendigheter. Vær du oss nær i glede og sorg. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen. La navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vi reiser oss og synger siste salmen.